Det här är kanske en av de finaste frisyrerna jag vet om och jag gläder mig skickligt att visa er hur jag personligen gör det. Mayday, mayday. Jag tror inte ni skönner hur fint det är här. Nej men hallå, välkommen till badet mitt och välkommen till Sensin 17 maj special. Idag så har jag tänkt att visa er tre frisyrer som passar lika gott till både bunad och kjole. Och jag gläder mig skickligt till det här för detta här är tre frisyrer jag har brukt mycket själv och som är super fina och egentligen inte så vanskligt som det du skulle trodde. I år så vet vi ju inte helt hur det kommer till att bli, men uansett så tänkte jag att jag skulle visa er frisyrer som faktiskt kan hålla hela dagen och frisyrer som är superfina uansett vad du ska göra. Men dere, nå er jeg egentlig bare supergira på å komme i gang, så jeg tenker at vi kan begynne med den første fletta, og det er Waterfall Braid, som er super fin. Og for å få håret litt vekk fra ansiktet, så liker jeg personlig å ha en flette på den siden her, og en flette på den siden. Og så kan man velge hva man ønsker å gjøre med håret bak. Det er veldig fint å krølle det, og det er også veldig fint å bare flette det helt ned. Det første man gjør er at man starter med å ta en ganske sånn tykk seksjon her sånn, og så deler du opp den i tre cirka like store deler. Det er viktig at de er cirka like store, sånn at fletta blir litt sånn jevn. Og så starter du med den ytterste delen, og legger den i midten som en helt vanlig flette. Og når du da har den innerste delen her, så tar du med en bit fra det andre håret. Så tar du og legger den i midten. Igjen da. Når du da kommer tilbake til den fremre delen, så tar du med litt hår fra hodebunnen og legger den igjen over i midten. Så repeterer du det samme med den innerste hårdelen og legger den tilbake i midten og strammer fletta. Her kommer det som gjør at den fletta her blir litt mer komplisert, men også litt finere enn en vanlig flette. Og da er det sånn at den delen her, du legger den rett og slett ned her, som om den aldri har fantes. Og så tar du en del hår og oppretter en ny sånn greie da. Og den skal da tilbake i midten. Så tar vi med en ny del hår her, og legger det i midten. Så legger vi da den delen her ned igjen, og tar med en ny del hår fra rett til siden av, og legger det i midten igjen. Og det her repeterer du frem til du har kommet så langt bak i hodet som du ønsker. Så tar jeg med en siste del fra håret bak, og så legger jeg den i midten for å på en måte lukke fletta, og så begynner jeg å bare flette fletta helt vanlig nedover. Jeg pleier å feste de her med en vanlig strikk, men hvis du har sånne gjennomsiktige, tynne plastikkstrikker, så er nok det best, for da syns det ikke så veldig godt, for her så syns det jo ganske godt. Så da har vi rett og slett den fletta her, syns det er superfint. Og så kan vi egentlig bare gjøre det samme på den andre siden, så kommer jeg tilbake når jeg har gjort det. Sånn, da har vi fått til det her på hver side, og nå skal jeg vise dere en ting som kanskje gjør det her enda litt finere, og det er hvis man på en måte løsne litt på disse delene i håret og også på selve fletta nedover. Fletta vil på en måte se litt større ut, hvis det er som du har på en måte tjukkere hår. Du kan også velge å gjøre de her litt sånn messy på en måte, så vil det se dritkult ut. Personlig så liker jeg best når de er sånn her, og at de bare rett og slett flyter litt i håret. Super enkel frisyre som du rett og slett kan bruke til hva som helst. Med resten av håret så kan du også velge å krølle det. Det tenker jeg at jeg skal gjøre etterpå, men nå har jeg lyst til å vise dere flette nummer to. Det er en liten dot bak her sånn, men twisten er at vi skal ha to fletter som går fra fronten her og ned til denne dotten. Og det her er kanskje en av de fineste frisyrene jeg vet om, og jeg gleder meg skikkelig til å vise dere hvordan jeg personlig gjør det. Det viktigste du gjør nå er å børste gjennom håret ditt, fordi her kan det bli mye styr, og den her er kanskje hakket mer komplisert og litt vanskeligere å få til enn den forrige fletta jeg viste dere. Så jeg liker å dele håret mitt opp i to deler, og så begynner jeg på venstre side her sånn, og tar og lager en liten seksjon med hår her sånn, og den deler du igjen opp i tre cirka like store deler.
Forskjellen på den her og den forrige fletta, det er rett og slett at i denne omgang så skal vi flette under og ikke over, fordi vi vil ha fletta på utsiden av håret og ikke på innsiden. Så det du gjør da er at du starter med den ytterste delen og tar den under til midten, og så tar du den ytterste og legger den også under. Vi skal ta med oss litt ekstra hår herfra og legge under til midten igjen. Dette her er et steg du rett og slett repeterer helt frem til baksiden av hodet ditt. Men etter hvert så vil det nok være litt vanskelig å flette på nedenfra, så etter hvert så kommer jeg til å bytte slik at jeg fletter ovenfra. Sånn som det. Det er så viktig å huske på å stramme fletta hver eneste gang du legger et nytt hår inn i fletta. Og når det da kommer cirka hit, så liker jeg å rett og slett bare flette fletta vanlig helt ned til tuppen av håret. Fordi at da er det lettere å legge den inn under denne dotten etterpå da. Shit, det hadde egentlig vært fint det også. Å ha en sånn her på hver side, og så bare ha litt hår løst bak. Mayday, mayday! Da har vi en flette klar her sånn, så skal vi løsne litt på fletta etterpå. Men det gjør vi etter at vi har gjort side nummer to. Sånn, da har jeg fiksa det på den siden her også. Så det jeg gjør da, er at jeg rett og slett knyter den her sammen inn under her sånn. Og knyter den sånn som det der. Da blir det en liten sånn knute i nakken. Og så rett og slett snurrer jeg den rundt seg selv. For å på en måte lage en dot. Den her blir jo veldig liten, men det er derfor vi har flettene. For disse her skal nå rundt den dotten her. Og den dotten lager vi rett og slett for at det skal bli lettere å på en måte feste inn disse flettene her i dotten. Så det jeg gjør da, er at jeg tar den fletta her over dotten sånn og rundt her. Tar jeg ut den strikken her og så tvinner jeg den rett og slett inn bak her. Da er det også lurt å ha lusespenner sånn at du kan feste de inn under dotten da. Så da tar jeg en sånn her og så setter jeg den rett og slett inn ned her. Så tar vi flette nummer to, og den tar vi da over sånn og under her. Så tar vi også da av strikken og fester den med to lusespenner. Nå begynner håret mitt å bli ganske sånn bølgete av alle disse flettene, men vi har en flette igjen, og den her også er superfin, men også kanskje en av de enkleste jeg har vist dere i dagens video. Dette er en flette hvor vi rett og slett skal ha to fletter fra fronten igjen, bak her sånn, og så skal resten av håret krølles, og herregud, jeg tror ikke dere skjønner hvor fint det her er. Så igjen, del håret opp i to deler, cirka sånn midt på, og det er egentlig akkurat samme prosedyre som på den forrige fletta, at vi tar en del her sånn, og deler den i tre cirka like store deler, og så fletter vi bak og ikke foran, fordi det tror jeg vil være litt finere på den fletta her også. Så kan vi rett og slett bare begynne å flette den som en vanlig flette bakover, uten å ta med oss noe mer hår. Rett og slett fordi at den skal tvinne sammen med den andre fletta når vi kommer til baksiden av hodet. Forresten dere, i dag så dusja jeg med denne Herbal Happiness-lukta fra Sunsilk, og jeg bare elsker, elsker, elsker den dufta der. Altså, skal du ha sommervibes i håret ditt, så er det Sunsilk du skal gå for, og i hvert fall Herbal Happiness. Herlighet for en god lukt. Som vanlig så kommer jeg tilbake til dere når jeg har fullført på andre siden av håret også. Så da kommer jeg tilbake igjen om 3 sekunder. Sånn dere,
da har jeg fått vist dere de tre hårfrisyrene som er superfine å bruke både til kjole, men også til bunad hvis du har det. Vi får jo håpe at det blir lov å være i hvert fall de nærmeste, og at vi får feire 17. mai på best mulig vis. Jeg håper skikkelig at du likte dagens video. Husk å gi den en tommel opp og abonnere på kanalen. Husk også å sjekke ut den siste videoen på Sense, hvor Tim Christian sminker seg som en appelsin. Ha det bra!